sendt ut rødt farevarsel fra Meteorologisk institutt om høy vannstand. Det ventes noe høyere vannstand enn ved uværet Didrik. Vannstanden ventet høyst mellom klokka 4 og klokka 7, 10. februar. Vi bør være oppmerksom og sikre dine eiendeler og utstyr, og følge med på informasjon på kommunens nettside eller varsom.no. Dette varslet er sendt til de som eier eiendommer i kystnære områder. Hilsen rådmannen i Lindesnes kommune.